Hvorfor har dere opplevd en vekst i Metodistkirken i Norge? Det tror jeg ikke det er noe enkelt svar på. Jeg tror jo at det er sånn først og fremst med kirke at det er ånden som skaper vekst, og at det er ikke så enkelt hverken å planlegge for det, eller at du får nødvendigvis de resultatene som man tror direkte. Og så tror jeg at det har en sammenheng også med at vi for et par år siden bestemte oss ganske tydelig for at vi ønsket å snu en utvikling. Vi satte oss noen mål om at vi skulle vokse både når det gjaldt i kvantitet, altså i antall, og i kvalitet i det vi gjorde. Og ut fra det så lagde vi en strategiplan for perioden frem til 2016. Og vi håper jo at det er på en måte noe av det vi nå ser resultatene av. Ja, men hva var det dere gjorde med den planen da, som var annerledes enn før? Jeg tror det første var at vi satte oss en veldig klar visjon. Vi har et slagord om at vi ønsker å være et metodister, at det er et folk med åpne hjerter og åpne sinn og åpne tanker. Og så sa vi at vi ønsket at menighetene våre skulle være relevante, åpne og inkluderende, og at det skulle være steder hvor mennesker finner tro og tilhørighet og utrustes som Jesu etterfølgere. Og denne visjonen har vi på en måte holdt opp, løftet fram, og det var det første. Og videre så jobber vi med å si at vi ønsker å fokusere på 6 hovedpunkter. 2 av de handler om menighetsutvikling. Sette et fokus på hvordan vi kan være med og hjelpe til å løfte menighetene fra det nivået på en måte som de er nå, og til et nivå hvor de blir sterkere. Vi har satt fokus på det med medlemskap, vi har satt fokus på gudstjenesteutvikling, satt fokus på rekruttering, ikke minst av nye medarbeidere som vi har et stort behov av. Og kanskje det aller viktigste, satte fokus på menighetsplanting. Sånn så en kirke som da ikke hadde plantet kirker på 30 år, har nå i løpet av de 2 siste årene plantet 2 nye menigheter, og håper at vi skal se enda en menighet før 2016. Så jeg tenker at alt dette sammen tror jeg er med å virke positivt. Og kanskje like viktig er at vi har en flott stab av dyktige medarbeidere som gjør en kjempejobb, og da tenker jeg både på ansatte og frivillige medarbeidere. Og jeg tror vi etter hvert har en del gode, levende, relevante menigheter som folk opplever er aktuelle, og som opplever at det er et godt sted å være med. Utvikle gudstjenesten, som du sa, eller gudstjenestelivet totalt sett, hva går det ut på? Ja, vi har utfordret for eksempel våre prester til å bruke, vi har sagt opp mot halvdelen av arbeidstiden sin, til å jobbe med gudstjenesten. Vi tror på god forkynnelse, vi tror på gudstjenestefeiring, vi tror at sangen og musikken i gudstjenesten er viktig å jobbe med, og kanskje viktigst av alt er at vi har sagt noe om at gudstjenesten skal være for hele folket, sånn at vi har utfordret menigheten til å lage gudstjenesteteam, til at mange jobber med gudstjenesten, sånn at gudstjenesten kan bli den feiringen som vi ønsker at det skal være. Og igjen så ser vi at det ser ut, ja, for en del steder så skjer det noe, slik at både gudstjenestebesøket vokser og menigheten vokser. Har det vært vanskelig å få med seg folk eller arbeiderne på dette her? Egentlig ikke. Det er klart noen har stilt spørsmål, og ikke minst når vi utfordrer i forhold til dette med å bruke mye tid på forkynnelse og gudstjenestutvikling, så synes noen at nok at det var veldig mye av arbeidstiden som skulle gå med på det, men etter hvert som man ser at det handler egentlig om å sette hele menigheten i funksjon, at det ikke handler om bare predikanten eller pastorens rolle, men det handler om hele menighetens feiring, så har jeg inntrykk av at folk har fått grepet fatt i det. Nyhetsforum besøkte Petrikirken på Kjølberg, et tettsted nordøst for Fredrikstad. Dette er en av kirkene hvor medlemstallet har økt, og hvor kirken har lagt vekt på å være en kirke for folket, ifølge tilsynsmann Øyvind Helliesen. Siden Metodistkirken nå legger så stor vekt på forkynnelse, var det naturlig å ta en prat med den lokale presten om hvordan prekenforberedelser og forkynnelse gjennomføres i praksis.
Det er et godt spørsmål. Det er ikke alltid så lett. For det er spesielt for meg som har en 50%, så betyr det at jeg har en 50% av det igjen da, til å bruke til gudstjenesteforberedelse og forkynnelse. Så om jeg følger det veldig slavisk, kan jeg ikke akkurat påstå. Men det er klart at det er en viktig, det er et viktig signal om hvordan, om, ja, hvor viktig forkynnelse og gudstjenestelivet er i vår sammenheng. Hva er det du legger vekt på for deg selv når du skal forberede deg til en gudstjeneste? For meg er det viktig å ha en, ja, vite hva teksten er forholdsvis tidlig, at jeg forbereder meg på den. Ikke nødvendigvis setter meg ned og jobber med den så veldig mye, men at den får lov til å virke i hodet mitt gjennom uka av bibelteksten. Og ellers så ja, handler det om å prøve å finne de punktene i teksten som kan knyttes til det hverdagslivet vi lever. For det er det jeg ønsker å formidle videre til de som lytter. Det, hva er det Bibelen kan si til oss som lever i dag? Den er helt irrelevant hvis vi ser tilbake 2000 år, sånn sett. Men jeg tror jo at de menneskene som levde da, de opplevde de samme problemene og utfordringene som vi gjør i dag. Og derfor ønsker jeg å finne de punktene som kan knytte an til det livet vi lever i dag. Er det vanskelig å finne de punktene, synes du? Noen ganger kan det være det. Det kan jo komme litt an på teksten. Vi har her i Petrikirken kjørt noen prekenserier, hvor vi har prøvd å se på aktuelle temaer som mennesker i dag er opptatt av, for så å knytte og se hva Bibelen sier om disse tingene, eller om den sier noe om det. Og det har vært veldig spennende. Men jeg opplever at vi alltid finner en god link, at vi finner at ja, det som var aktuelt da, det var også, er også aktuelt i dag. Og som sagt, de var mennesker de også som levde for 2000 år siden og som Jesus møtte. Og det ønsker vi å formidle oss i dag til de menneskene vi møter. Betyr det at folk har blitt bedre til å preke da? Vi har veldig mange gode predikanter, og det tenker jeg er en av våre store ressurser, at vi har dyktige, flinke predikanter som gjør en god jobb uke etter uke, både legpredikanter og de som er pastorer. Og så håper jeg jo at når folk bruker mer tid og god tid på dette, så tenker jeg også at det skjer noe med forkynnelsen. Men kanskje igjen det viktigste, tror jeg, er samspillet mellom hele menigheten, og det at hele menigheten kommer i funksjon, også i forhold til gudstjenestefeiringen, tror jeg er viktig. Hvordan ser Metodistkirken ut om, ja, du sa 2016, men hvis jeg nå våger å gå enda litt lenger, 2020? Altså, jeg drømmer jo om at denne veksten som vi nå ser skal fortsette. Ikke fordi at jeg tenker at det er så veldig viktig at vi skal bli veldig mange, men fordi at jeg tenker at det som er viktig for oss, det er å ha levende, relevante menigheter på mange steder, som gjør at nye mennesker får høre evangeliet om Jesus Kristus. Og jeg tror jo at på mange måter folk sier at samfunnet blir mer og mer sekularisert, og at folk ikke er interessert i tro og kristendom, jeg tenker at det er feil. De menneskene jeg snakker med er veldig opptatt av tro, veldig opptatt av de store spørsmålene og mening med livet. Og jeg tror på mange måter det handler noen ting om at vi som kirke må være der hvor folk er, snakke med folk om det de er opptatt av, møte menneskene i deres behov. Og jeg tror en kirke som er slik, en kirke som klarer på en måte å vise at den oppstandende Kristus er midt i vår virkelighet, jeg tror nesten en slik kirke kan ikke unngå å vokse.